Titlen i kveld, det er som følgende, jeg har fått av Gud, at forandre omstendighetene i omstendighetene. Ja, det må du forklare litt mer av det akkurat jeg skal, for den skjønner du vel kanskje ikke så mye av sånn med en gang, men vi har kraft og vi har makt til å forandre omstendighetene i omstendighetene, og Gud han har makt til å forandre omstendighetene. Det er jo sånn at vi er satt til å ikke ta temperaturen, men til å sette temperaturen. Og vi kristne, vi har en lei tendens til å gå i den fella, at vi kommer på møte, og så skal vi da analysere alt opp og ned, og den sa det, og den gjorde det, og den, ikke sant? Og så analyserer vi, og så tar vi temperaturen. Ja, i dag var det liksom litt sånn terningkast 3, og så neste 4, og en sjelden gang så er det terningkast 6 på møtene, eller predikanten, eller lovsangen, eller hva du vil, og så er vi mer de som sitter på sidelinja med armen i kors og tar temperaturen. Men Gud har kalt oss til å sette temperaturen. Amen. Amen. Men det er sånn at av og til så finnes det omstendigheter som ikke vi rår over. Vi kan bare ikke gjøre noe med visse omstendigheter. Noen omstendigheter så kan vi gjøre noe med det. Veldig tydelig klart, av og til på et menneskelig nivå, av og til på et sosialt nivå, hvis jeg går og sier til deg at så fin du var på håret i dag, så skaper en god stemning, og du blir veldig glad i meg, og sånn, ikke sant? Så jeg har en makt til å påvirke mine omstendigheter. Hvis jeg klager på at, skal jeg si du har dårlig ånd i dag, liksom, så blir det en trykket stemning, ikke sant? Så jeg har, der er makt i min tunge, jeg kan virkelig sette standarden på hver eneste dag jeg våkner og står opp, så kan jeg styre veldig, veldig mye bare med denne tungen, som er en ild som setter en stor skog i brann, om du bruker den til det. Men så vi har veldig mye makt som mennesker i det sosiale og så videre, så finnes det andre områder som vi ikke direkte har rådighet over, som for eksempel sykdom, men det har Gud rådighet over, og da kan vi bruke vår tro, og så kan vi endre og snu situasjoner ved at vi går til Jesus gjennom tro og søker han om hjelp, og så kan vi få hjelp i rette tid i mange forskjellige vanskelige omstendigheter. Men når det ikke står i vår makt å endre omstendighetene, står det i vår makt å endre omstendighetene i omstendighetene. Og det er veldig interessant, så du må være våken i kveld, sånn at du catcher poenget. For går du ut her uten å catche poenget, så er du like langt. Men hvis du catcher poenget i kveld, så kommer du mye lenger i ditt åndelige liv. Det var visse ting som skjedde under Israels historie, og vi skal lese fra Daniels bok, kapittel 6. Det var jo sånn, foranledningen til dette kapittelet, det var jo det at Nebukadneser, han heia på. Faren til Nebukadneser hadde Nabopalaser, og han var på vei til å angripe Israel, men Nebukadneser var det, men Nabopalaser ble syk, så han døde, og Nebukadneser måtte tilbake igjen, for han var på vei til å angripe Egypt, og så videre. Og så når begravelsen til hans far var over, så vendte han tilbake til Israel. Dette skjedde rundt sånn cirka år 600 før Kristus. Og så invaderer Nebukadneser fra Babylon, invaderer da Israel 3 ganger. Den andre gangen han kommer, første gangen, så inntok han Jerusalem og Israel, og han satte Jojakim, kongen der, som sånn en stattholder som skulle være under Nebukadneser, men han, kongen av Juda, der, han gjorde opprør etter 3 år, så Nebukadneser kom tilbake for andre gang, og han bortførte da Daniel og hans 3 venner. Så ble de bortført der. Og så kom han tilbake 3. gangen, og 3. gangen så brente han ned både tempel og hus og alt som var i Jerusalem, og la det totalt flatt. Og det som Jesaja og Jeremia hadde profetert, Jesaja hadde profetert 150-180 år tidligere, Jeremia hadde profetert 65 år tidligere, at kongen av Babylon, kalderene, de kommer til å innta landet, de kommer til å knuse dere sønder og sammen. Om ikke dere omvender dere fra avgudsdyrkelse, så kommer dette til å skje. Og de profeterte, og ingen omvendelse kom, og Nebukadneser kom i stedet.
Og så skjedde det tragiske at de skulle bli bortført som profetert og være i landflyktighet i Babylon i 70 år. Og de 70 årene, det var en omstendighet som ingen kunne forandre. Det er visse omstendigheter som vi bare må leve med inntil videre, for det er kun Gud som rår over det. Det var kun Gud som visste det at etter 70 år så skulle de tilbake igjen. Da vakte Gud slike tanker i kong Kyros blant annet, og så videre og så videre, og så begynte det å skje en snuoperasjon. Og når Daniel begynte å skjønne, han var en 80-90 år, og han begynte å skjønne det at nå er det jeg 70 år til ende, så begynte han å be. Og så barn og fasta og sto på og hadde englebesøk og det ene og det andre, fikk syner og åpenbaringer like inn til vår tid og etter vår tid, like inn i tusenårsriket, så fikk han se hva som skulle skje. Verdens historie skrevet på forskudd finner du i Daniels bok. Så Daniel, han ble bortført, og han kunne ikke rå over den omstendigheten. Om han fasta, om han ba, om han holdt på, om han... Men alt det han gjorde, han søkte sikkert Gud og sånt, og han skjønte jo det profetiene hans, så han bare visste at dette fungerer ikke. 70 år er 70 år. Vi vet jo det at djevelen som ble beseiret på Golgata, slangens hode ble knust der, djevelen, han faller stadig. Djevelen er en taper, han som var en kerub, han som het Lucifer, denne lysbæren, han som var en lovsangsleder i himlen, han falt i det han ble stolt og ville ta Guds plass en gang før Adam ble skapt. Så faller Lucifer, og han falt fra den tredje himmel ned på jorden. Nå er han i den andre himmel, han er luftens høvding over maktens, luftens myndigheter og ondskapens ånde her og alt dette her. Så han holder til i den andre himmel. Djevelen er enda ikke kastet ut av denne verden. Han er her fortsatt. Han har fått et barnesår, hans hode er knust. Og sånn ser vi at for det hodet, du vet, verdens barn har jo djevelen til far, og derfor så har de ganske syke tanker der ute, for det at de har djevelen til far, og de er han som hode, men vi har Jesus Kristus som hode. Så vi har sunne tanker, for det at vi har Kristi sinn, vi tenker hans tanker og hans sinn, så sant vi holder oss nær til han. Men djevelen, han befinner seg enda på jord. Han kommer til å bli kastet ut. En gang, Jesus kommer tilbake og setter føttene på oljeberget, og han kommer til å kaste, ikke personen, men en engel kommer til å binde denne Satan, denne djevelen som har ødelagt så mye. Han kommer til å bindes for 1000 år under tusenårsriket, og på slutten av tusenårsriket kommer han til å løslates for en kort periode, og så reises den hvite tronen, og det blir en ny himmel og en ny jord, og djevelen kommer til å kastes i ildsjøen for all evighet og kommer aldri ut derifra. Men inntil da så finnes det en djevel her, og det er en omstendighet som ingen av oss kan gjøre noe som helst med. Vi kan ikke binde djevelen eller kaste han ut av denne verden. Til og med Jesus møtte djevelen i ørkenen og ble fristet 3 ganger, og Jesus kastet ikke ut djevelen der og da, han sto han bare imot, for det kommer et tidspunkt der han skal kastes ut, og det er enda ikke skjedd enda. Så det er en omstendighet der vi må lære oss åndelig krigføring, stå djevelen imot faste i troen, og bare inn oss under en omstendighet vi ikke kan gjøre noe med, men vi kan forandre omstendighetene i omstendighetene. Amen. Så du og meg har ganske mye makt til å gjøre ting innenfor omstendighetene inni omstendighetene. Daniel var en mann høyt elsket av Gud. Han hadde en høy ånd, denne verdige mannen. Når du leser om Daniel, og du lukker øynene dine, så ser du han for deg som en rakrygget, verdig mann, edel. Og i Daniel kapittel 6, det er så mye å lese der, at vi kan ikke gjøre så, ta så mye der, men du kan lese den når du kommer hjem, om du ønsker det. Men Darius, han er kongen, smederen og perserne, overtok styret etter Nebukadneser, det vil si det var noen konger imellom, og han, og Belsasar, som så skriften på veggen, han var den siste kongen. Etter det så kom da Kyros og Darius i det delte rike der. Og Daniel, han tjente i mesteparten av hele den 70-årsperioden der han var under forskjellige konger. Først under Nebukadneser, og nå er han altså under Darius. Vi kan... Darius, han likte... Daniel. Han var veldig glad i Daniel.
Det var jo sånn at når en konge inntok et rike, så drepte han kongen, og han drepte alle dommere, alle embetsmenn, for at ingen av de skulle gjøre et opprør siden, så de brukte ingen av de embetsmennene som var fra forrige regjering. Alle ble utradet, men av en eller annen grunn så ble Daniel spart, for han var jo høyt oppe, nær til forrige konger, både til Nebukadneser og Belsesar. Han var høyt oppe i systemet, en vis mann. Så Daniel, han ble spart. Han hadde tydeligvis favør og overnaturlig beskyttelse, og Darius var veldig glad i Daniel, denne hedningen. Darius, som dyrka andre guder, midt bak fiendens linjer, der var denne høyreiste i ånden, Daniel. Der var han skulder til skulder med ugudelige mennesker som dyrket andre guder. Og i dag så er vi sammen med andre mennesker som er hyggelige og greie og snille, men det er ikke frelst, og det er ganske så ugudelige mange, og vi står midt bak fiendens linjer. Sånn var det med Daniel, og han har bevist at det går an å ha en høy ånd, og være høyt elsket av Gud. Så var det mennesker der som var så sjalu på Daniel. Det var kanskje nye regenter som kom inn, og så ble Daniel spart fra det forrige, og Daniel hadde en høy posisjon, og det var 127 landskaper der som ble administrert etter at Babylon var falt, og Daniel var meget høyt oppe i systemet, faktisk så høyt at Darius ville sette han over hele landskapet der, som den øverste lederen, og sjalusien begynte å murre, akkurat som sjalusien begynte å murre iblant brødrene til Josef, og sånn som der er satan, som reiser seg mot hver en Guds tjener som har salvelse, så er det et raseri fra helvete som alltid vil reise seg. Og sånn ble det mot denne rettferdige Daniel, så var det et satanisk raseri som var så sleipt, som var så urettferdig, fordi at de tenkte at vi kan ikke felle Daniel. Han er prikkfri på handel og vandel, det er ingenting han gjør galt, vi kan ikke ta han på noen ting. Kanskje det er noe på hans gudstro. Og sånn er det jo i dag, at et egentlig, hvis man verden begynner å egentlig skal stå for det de sier, så er jo Bibelen ulovlig. Det står jo masse ulovlige ting i Bibelen, som er fy i dag, og det tror vi på, sånn var det for Daniel den gangen, at han ba til Gud 3 ganger hver dag, og de her sleipegudelige menneskene, de begynte å klekke ut en satanisk plan, at vi går til Darius og sier det at i 30 dager så skal alle mennesker kun tilbe deg, ingen andre guder, ingen andre mennesker. Det er kun du som skal bli tilbedt. Og Darius, han skjønte ikke fella, så han skriver under. Og regelen og loven var sånn at til og med hvis kongen hadde skrevet under det, så kunne ikke kongen selv reversere det. Kongens lov kunne bli stående uansett, og kongen kunne ikke endre det. Og så spionerer de på Daniel, for de vet hans rutiner. Hver dag, 3 ganger om dagen, så går han opp i salen sin. Og han gjør akkurat det som Salomo ba i sin bønn, at Herre, om vi noen gang skulle bli bortført til et annet land eller folk, så skal vi vende oss mot Jerusalem, sånn at vi kan bli fri i åker og komme tilbake til ditt land. Og Daniel, han praktiserte bønnen til Salomo, så han bare ba mot Jerusalem. Alle de andre kollegaene hans ba mot sola og alle andre guder og vente seg mot ditt og datt for å søke avgudene, mens Daniel, han søkte den levende Gud midt i denne heksegryta. Så gikk denne verdige mannen opp, åpnet vinduene, og der sto de ugudelige menneskene. Så løper de til kongen og sier at, aha, Daniel, han bryter loven. Og på engelsk så står det faktisk at Darius ble sinnet på seg selv. Det står ikke det i norske, men på engelsk i King James så står det at han ble så lei seg, så sinnet på seg selv at han kunne gå i den fella. Og så prøvde han da alt han kunne for å frigjøre Daniel. Daniel kapittel 6, vers 14. Da tok de til orde og sa der de sto for kongen, Daniel, som er en av de bortførte fra Juda, har ikke aktet på deg, konge, eller på det påbudet du har sendt ut. Skriv om. 3 ganger om dagen ber han sin bønn. Da kongen hørte dette, ble han dypt bedrøvet og tenkte i sitt hjerte på hvordan han kunne redde Daniel. Helt til solen gikk ned, gjorde han seg umak for å berge ham. Da trengte
disse mennene inn på kongen og sa til ham, «Kongen må vite at den lov gjelder hos mederne og perserne, at ikke noe påbud og ingen forordning som kongen utsteder kan forandres.» Kongen befalte da at de skulle hente Daniel og kaste ham i løvehulen, og kongen tok til ordet og sa til Daniel, «Din Gud, som du stadig dyrker.» Er ikke det et bra vitnesbyrd? «Din Gud, som du stadig dyrker, måtte han frelse deg.» Så ble en stein ført fram og lagt over hulens åpning, og kongen forseglet den med sitt eget og sine stormenns seil, så det ikke skulle kunne skje noen forandring i det som var gjort med Daniel. Deretter gikk kongen hjem til sitt slott og fastet hele natten. Han lot ingen av sine medhustruer komme inn til seg, og søvnen forsvant fra ham. Tidlig om morgenen, så snart det lysnet, sto kongen opp og skyndte seg til løvehulen. Da han kom nær til hulen, ropte han på Daniel med sorgfull røst. Han tok til ord og sa, «Daniel! Du, den levende Guds tjener, har din Gud, som du stadig dyrker, maktet å frelse deg fra løvene?» Da svarte Daniel, «Kongen lever evig!» For en gladnyhet for Darius, der han sto der oppe på toppen, og hørte stemmen til denne elskverdige mannen. «Min Gud sendte sin engel og lukket løvenes skap, så det ikke har gjort meg noen skade. For jeg er funnet uskyldig fra ham, og heller ikke mot deg, konge, har jeg gjort noe galt.» Kongen ble da overmåte glad og befalte at Daniel skulle dras opp av hulen, og da Daniel var dratt opp av hulen, fantes det ikke skade på ham, fordi han hadde trodd på sin Gud. Du vet at Daniel, han kunne ikke forandre den omstendigheten at han fikk en dom. Han skulle kastes i løvehulen. Om han ba, om han fastet, om han stod på hodet, eller hva han gjorde, det vet ikke jeg. Men det var ingen mulighet, hverken for Daniel eller kongen selv, som hadde utstedt denne ordren, å reversere dette. Det var en omstendighet som ingen kunne råde over. Bare Gud i himmelen kunne gjøre noe med det. Men det Daniel gjorde, det var at han gjorde noe med omstendigheten i omstendigheten. Så når han ble kastet i hulen, så gikk denne troens mann, som jeg nevnte i Hebreerne kapittel 11, så står han der, like rak i ryggen, og gjett om han er full av Guds ord. Han kunne garantert salme 23 uten at, «Herre, du har dekket et bord for meg like foran mine fienders øyne.» Og så sto han der med masse sultne løver rundt seg, og så visste han at Guds salvelse over meg, englen som Gud sendte han, sto der og omga han. Og du vet at av og til er dyr glupere enn oss mennesker. Eselet til Biliam, så englen før Biliam så han, så esel kunne stoppe, vet du kjenner historien. Og de av løvene, de så garantert denne herre, englen som gjorde at de bare mistet appetitten. Eller kanskje de kjente salvelsen, så de bare mistet appetitten. Han, det har vi ikke lyst til å spise, altså. Salvelsen lå tjukt over Daniel. Englen var der og beskyttet han hele natta. Så var det nok et lopprisningsmøte der Daniel priste sin Gud for beskyttelse, like foran sine fiender. Og neste morgen så kommer seieren. Han kunne jo ikke endre dommen, men han endret omstendigheten i omstendigheten. Han endret atmosfæren, for at jeg tviler på at Daniel lå i en krok i den hulen, skjelvende som et aspeløv, full av frykt, og bare klagde, «Gud, hvorfor sparte du meg ikke fra dette her?» Han kunne jo ha reagert sånn. Men han sto der nok rakrygget, full av tro, og visste at her er det Gud som har tatt over. Og så skapte han en atmosfære der som englen trivdes i, som den hellige ånd trivdes i. En ånd av høyhet, den høyt elskede Daniel. Og så snur alt sammen, for i vers 25, da befalte kongen at de mennene som hadde anklaget Daniel skulle hentes. De ble kastet i løvehulen sammen med sine koner og barn, og før de nådde bunnen i hulen, kastet løven seg over dem og knuste alle deres ben. Deretter skrev kong Darius til alle folk etter og tungemål, som fantes på hele jorden, fred og framgang for alle. Hør nå,
Jeg gir hermed det påbud at alle folk i hele mitt kongerikes område skal skjelve og frykte for Daniels Gud, for han er den levende Gud og blir i evighet. Hans rike ødelegges ikke, og hans herredømme varer inntil enden. Han frelser og befrir, han gjør tegn og under i himmelen og på jorden, han som frelste Daniel fra løvenes vold. Daniel levde æret og lykkelig under Darius, det er perserens Kyros regjering. Det snødde gitt. For det at det var et menneske som ikke kunne forandre en omstendighet, men han forandret omstendigheten i omstendigheten. For noen år siden på Sørlandssenteret så er det jo sånn at Frelsesarmeen har stått med julegryta si og samlet inn penger på der hver eneste år. Og et år så kommer homomafian og skulle få dem fjernet, fordi at det var jo fy at kristne som er mot homofile skulle stå der, så de fikk krevde at de skulle fjernes derifra, for det var så anstøtelig. Og dermed så ble dette tatt opp i visse instanser, og så snudde det, og i stedet for at de ble bannlyst der på Sørlandssenteret, så fikk de to julegryter. Amen! Halleluja! Takk og lov. Du vet at ikke klag på dine omstendigheter, for Gud har satt deg bak fiendens linjer. Visse omstendigheter kan man aldri råde over, men vi råder over omstendighetene i omstendighetene. Amen. Et eksempel på det. Det er at Paulus og Silas, eller Silvanus, som er et annet navn på Silas, de satt i fangehullet der i Apostlenes gjerninger, kapittel 16, og de hadde vandret hele. De hadde kommet fra, de kom til Makedonia på en kallelse, det er et drøm, et syn som han hadde sett, og så ble det vekkelse der, det er bønnemøter ved elvebredden, og purpurkremmesken Lydia, hun åpner opp dørene for Paulus, og det blir veldig bra der, og en jente blir utfridd fra demoner, og plutselig så snur Satan hele sin tyngde imot Paulus og Silas, og så ser det ut som det blir et gedigen tap og et nederlag, for det blir piska, slått og kastet i fengsel, og det er en omstendighet som ikke de kunne råde over. Rettssagen gikk sin gang, og de fikk stokkeslag, og det var vel en bønn i de sitt hjerte, at Gud, må du frelse, Gud, må du frelse, ingenting skjedde. Det var bare en omstendighet som ingen kunne gjøre noen ting med. Men midt i omstendigheten, så hadde Paulus og Silas klokkeklar tro på at de kunne forandre omstendighetene i omstendighetene. Så de begynte å prise Gud i fengselet. Og de priste Gud, så hele himmelen trampet takta. Og lenkene spratt opp, og dørene spratt opp, og fri ble de, og fangevokteren og hele hans hus ble frelst. Det snudde gitt. Fordi at det var to mennesker som ikke kunne forandre den omstendigheten at de ble puttet i fengsel. Men de forandret omstendigheten i omstendigheten. De gjorde det beste ut av det der de var. Og så snudde alt sammen. Jeg har en hybrid Toyota COR hybridbil. Jeg går på bensin og strøm. Og det virker sånn at motoren er todelt, så den lader mens den kjører, og når jeg kjører noen litt slagretninger og sånt, så går den på strøm, og da hører du ikke motoren noe særlig. Men den motoren er veldig svak, og den kan ikke kjøre så veldig lenge på strøm, og når den er liksom ferdig, så tar bensinmotoren over. Så hvis jeg kjører på en slette, og så kommer jeg til en bakke, så suser jeg så stille og så fint på elstrøm, og så når jeg får litt motgang, så klarer ikke den elmotoren det. Det er alt for liten. Men da hører jeg plutselig under panser som brum, så slår bensinmotoren inn, og så suser opp bakken som ingenting. Elmotoren hadde aldri klart det, men når elmotoren kommer til kort, så trer noe annet som er sterkere inn. Amen. Merk deg den der, for nå skal vi over i et prinsipp her. Du lukter nok lunta. Amen. Jeg var i ånden, og jeg så. Og jeg er i ånden nå, og jeg ser. Og det jeg sier nå, det skaper en presedens for veldig mange andre mennesker, både her i teltet
Og for hele Norges land der ute som ser, både nå og i ettertid, denne prekena. Jeg så i min ånd når jeg forberedte meg en mor. Og jeg så denne mora som hadde en mann som ikke var frelst. En mor som er der ute. Dette er en konkret mor som lytter. Om du er her eller der ute, vet ikke jeg, men en mor med en mann som ikke er frelst. To sønner som ikke er frelst. Men mor er frelst. Og til tider så har det vært fortvilelse. Fortvilelse i det ordet så ligger tvil. Fortvilelse. Og fortvilelse og tvil. Der får man ingenting fra Gud. Men jeg så i ånden denne mora som hadde så omsorg og hadde sånn en inderlig nød for at mannen skulle bli frelst. Hun har bedt, hun har vært under en omstendighet der hverken sønner eller mann har vært frelst. Hun har bedt. Og så ser jeg denne mora setter seg ned med nattverden sin. Når jeg så hun gå inn på kjøkkenet, blande saft i et eggeglass, og jeg så at hun tok en brødbit. Jeg så at hun satt seg ned, og jeg så at hun gjorde en pakt med Gud, sin far i himmelen, at Gud, mitt hus, skal bli frelst. Og jeg så at hun endret omstendigheten i omstendigheten. Jeg så at hun gjorde sitt hjem om til et Guds hus. Og som jeg så hun gjorde det, så var det som hele himmelen bevegte seg. Og som jeg så hun hadde nattverd helt alene. Hun var to sønner og en ufrelst mann. Alle tre er ufrelste. Og når du har en datter, så er hun alltid der. Men sønner reiser gjerne ut. Og mor har vært så alene og vært så i fortvilelse over å stå helt alene. Og så sitter hun der med sin nattverd. Og så gjør hun en pakt med den levende Gud. Og så har det vært sånn at alle de ord som har gått til din ufrelste mann, alle de ord som du knapt har tørt å si til dine ufrelste sønner, det har bare prellet av som vann på gåsa. Det er akkurat som det renner ned, og så preller det av, og så ser det ut som det gjør ingen virkning. Men etter at du, mor, gjør denne pakt med din Gud, at meg og mitt hus skal bli frelst, og du sitter der med nattverden og minner Gud, så er det sånn at jeg ser denne ufrelste mannen gå der i sin hverdag, gå fremover, og stadig så får han ord fra andre mennesker, og de her ordene preller ikke av lenger, men de går rakt inn i hjertet, og de begynner å virke på din mann, og din mann begynner å våkne, din mann begynner å nærme seg Golgata kors. Og så ser jeg det samme med dine to sønner, at der er venner på deres aldre, på deres miljøer, som begynner å komme med ord. Og tidligere så har det vært som vann på gåsa, men nå begynner de å åpne sine hjerter, for at der er en kvinne, der er en mor, som ikke har kunnet forandre omstendigheten, at mann og barn har ikke tatt imot Jesus ennå, men de kommer til å snu. Din mann og dine barn skal bli frelst. Og så jeg et annet bilde. Gjesser på himmelen som ploger i en spiss der det er i gås foran. Og så blir det så lett for alle de andre som er på den vingen og på den vingen, for de får mindre luftmotstand fordi det er en plogspiss foran, så danner det en formasjon, en V-formasjon, som gjør at det blir så mye lettere å fly der. Og så sitter det masse mødre som blir leise. Og om de ordet var til meg, for jeg har bare en sønn og en datter, og her sier du at det var en mor med en ufrelst mann og to sønner. Jeg har ikke to sønner, men jeg har kanskje flere forskjellige barn. Men denne profeti skaper en presedens for alle de andre som er på vingen og i dragsuga. Du, mor, at jeg profeterer til det, så kommer alle de andre som hører det til å tenke at kan du, så kan jeg. Kan du ta nattverden helt alene? Kan du ta nattverden helt alene, uten støtte for din mann? Og jeg hører argumentet at mannen skal være hodet i huset. Og så sitter du der alene, ut forbi Guds ordning som er tiltenkt i familien. Men Gud i himmelen
kommer til å inngå en pakt gjennom den nattverd der du sitter helt alene. Det som fienden er foran, han dekker et bord foran der du kommer til å gjøre en pakt med Gud. Og de bønner du kommer til å be skal ikke være i fortvilelse, men de kommer til å være troens bønner. Og Gud kommer til å sende ut engler kontinuerlig til å arbeide, til å føre din mann og dine to sønner til frelse. Og alle andre mødre, til og med fødre, som hører denne profeti om ett menneske, for det gjelder én menneske, én kone, én kvinne som hører denne profeti. Det er mange andre som vil under denne presedens gjøre akkurat det samme og oppleve at familien din skal bli frelst. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Om litt så står ungdommen her med kunnskapsord. De har hørt fra Gud. Et lite ord, et lite ord kan styre et stort skip, kan skape så store bevegelser. Et lite ord, alt begynner jo der. Og det ser ut som man ikke kan forandre omstendighetene, men når vi begynner å forandre omstendighetene i omstendighetene, så er det akkurat som denne bensinmotoren tar over. Når vår lille motor går et stykke og stopper, så tar bensinmotoren over. Når ikke vi kan mer, så tar Gud over. Gud slipper til. Når jeg forkynner evangeliet, så kan ikke jeg frelse noen. Jeg bare forkynner ordet, og så er det Gud, eller den hellige ånd, som overbeviser om synd, rettferdighet og dom. Jeg kan ikke overbevise, jeg kan stå og preke meg blå i ansiktet på hver menneske treffer. Jeg har ikke evnen til det, men den hellige ånd har evnen til det. Så jeg kan bare forkynne evangeliet. Her, om en liten stund, så er det ungdom som kommer med kunnskapsord. Og i det ordet går ut, en omstendighet i omstendighetene, så akselererer himmelens krefter på den nådegavene. Helbredelses nådegaver kommer til å blomstre opp i kjølvannet av det kunnskapsordet. Det blir veldig spennende i ettermøtet her. Jeg var i Gabon i 2012. Jeg har hatt dette vitnesbyrdet før, så jeg kortet det meget kraftig ned, bare for å få fram ett poeng. Og det var det siste miraklet som skjedde på en stor kampanje vi hadde med 20 000 mennesker hver kveld der nede i Gabon. Og så var jeg så sliten og så trøtt, jeg hadde prekt hele uka, og på slutten til siste møte så mistet jeg stemmen, og jeg kunne bare som veldig hes pipe fram som Mickey Mouse, liksom det bare peipet som en liten mus, bare sånn, klarte ikke å snakke, og tolken måtte ta siste frelsesinnbydelsen for det. Stemmen var bare borte. Og så kommer det noen bærende som er en svær dame som var lam i begge beina. Hun hadde vært sånn for years, sa de. Det hadde, årevis så hadde hun vært lam. Og jeg gikk frem til henne, og jeg var bare tappet for krefter, hadde ikke stemme, og så begynte jeg å pipe med min pipestemme, den stemmen som ikke var der. In the name of Jesus, jeg peip som en mus. Og når jeg begynte å pipe som en mus, så begynte løven av Juda å brøle. Hybriden, elmotoren, når jeg ikke kan mer, når den er tom for strøm, så kommer bensinmotoren på. Og jeg var vel tappet for det meste, jeg kjente meg ikke salva, jeg kjente verden, ingen verdens ting annet enn jeg så det begynte å skje noe med damer. Så jeg sa til tolken, ta tak i armen der. Og så begynte jeg altså, så på tre, vi teller til tre, for hun var så svær denne her, så jeg blir to under armene, vet du, og så var hun så svett, og hun lukta, og jeg bare to under, bare en sørkel under armene, og bare tenkte, nå kan jeg ikke, nå, gjort det gjort, liksom, jeg kan ikke liksom løpe i dusjen nå. Så jeg bare, på tre, count to three, og så, og jeg peip det jeg kunne, vet du. In the name of Jesus. Og så står seg. Og der sto damer. Og der sto, tenkte jeg. In the name of Jesus, walk! Og så kom der en rykk, og så begynte hun å gå, og så begynte hun å danse. 20 000 mennesker bare jublet der. Siste miraklet før vi satt oss i bilen og reiste derifra. Guds kraft fullendes i skrøpelighet. Amen. Guds kraft fullendes i skrøpelighet. I Apostlenes gjerninger, kapittel 3, vers 6 og 7, der, så står det om denne lammemannen som var født lam fra mors liv, som ligger der ved fagerporten, og Peter og Johannes kommer gående, og så
kikker han på deg for å få noe, og så sier Peter, se på oss. Sølv eller gull har jeg ikke, men det jeg har, det vil jeg gi. Han satt der like lam. Han hørte på prekena, sølv eller gull, det har vi ikke, men det har det, hva vi gir. Jaha, bra preken det. Han var like lam. Ingenting skjedde. Det var ingenting Guds kraft, kanskje ingen atmosfære. Ingen verdens ting skjedde. Og så sier Peter i Jesu Kristi Nasarenes navn, stopp! Ingenting skjer. Før neste setning, da kommer Peter. Det var jo en omstendighet som var umulig. Men han forandret omstendigheten i omstendigheten. Så Peter og Johannes, de tar tak i armen til denne lamme mannen, og så drar de han opp. Og i det de drar han opp, akkurat i det øyeblikket, så smeller Guds kraft inn. Og mannen reiser seg i egen styrke, eller i for styrke beina, så reiser han seg der i Guds kraft og løper. Akkurat som bensinmotoren gitt, som slår inn når elmotoren ikke kan mer, er en hybridbil. Noen situasjoner er så vanskelige at du ikke har sjans til å gjøre noe med det. Men du kan endre omstendighetene i omstendighetene. Og så kommer Gud til å gjøre resten der. Elias og Elisha. Elias hadde fullendt løpet sitt. Gå fra Gilgal til Jeriko, fra Jeriko til Betel, fra Betel til Jordan. Profetene står og roper på sidelinja. Ti, vær stille, sier Elisha. Han følger med, og når Elias, gamle profeten, kommer til Jordan, så tar han av seg kappen sin, bildet på salvelsen, mantelen, og så ruller han den sammen, og så slår han den på vannet. Så blir det vel selvfølgelig et lite skvulp, for det blir vel sånn at når man slår et eller annet, eller kaster en stein, så blir det et lite blopp. Det er alt det vi mennesker kan klare. Men når vi piper, så brøler løven. Når vi lager et lite skvulp, så deler Gud elva som man kan gå tørrskodd igjennom. Et lite skvulp, et lite plask. Akkurat der så koblet himmelens krefter inn. Og vannet sto som en vegg på begge sider, og de to gikk over. Han ble hentet i ildvognene. Vi hadde hest her på møtet her, men vi hadde ikke ildvogner, så vi er liksom halvveis inn i vekkelsen her nå. Men jeg hadde i hvert fall hest inne på møtet, første møtet her. Og annonserte for hesteridning. Så hesten dreit seg ut bokstavlig talt, så vi måtte få han ut igjen. Vi begynte å lukte, så det var litt fadese det der. Så det er ikke bra å gjøre foran en forsamling, også på et kristen møte. Så det er to Elias og Elisha. Så faller kappen av Elias ned i det han blir tatt opp i ildvognen. Og så tar han av flere av sine klær i to, Elisha. Og så tar han kappen på seg og går tilbake. Hvor er Elias Gud, sier han. Ruller han sammen med kappen. Plopp, et lite plask i vannet. Og så kommer Guds kraft. Han kunne klare litt, han kunne gi et lite plopp i vannet. Han kunne gjøre såpass. Gud gjorde resten. Daniel, han ble kastet i løvehulen, han kunne ingenting gjøre med det, men han kunne stå der full av tro. Tro sin Gud, for at Gud skulle frelse han fra den situasjonen, og Gud gjorde det. Han forandret omstendighetene i omstendigheten. Vi skal avslutte med en historie som jeg var vitne om før, men fordi at de hører under budskapet. Så var det sånn at i 2016 så reiste himmelpartner til Serbia. Og vi planla en stor teltkampanje der nede, og alle teltkampanjer eller kampanjer, de krever mye forberedelser. Så et år i forveien så var jeg nede og besøkte Leskovac i sør i Serbia på grensa til Makedonia. Og så var jeg der for å høre om vi kunne ha en teltkampanje der. Jeg var i møte med en sigøynerpastor, og han hadde en stor menighet på 500 medlemmer. En sterk, salva mann. Og så får jeg vite det at her hadde vært en splittelse for 13 år siden. Sånn at menigheten er splittet i to, og nå er det en der som er det sheriff, og en der som er det selim, to pastorer, sigøynerpastorer, og sigøynerpastorer er mer sånn konger i byen. De har veldig mye makt og sånn.
Så jeg bodde hjemme hos han og sa det, kan vi forene oss nå, så har vi en teltkampanje sammen, alle kristne i byen. Nei, det er mulig, enten så må du velge meg som venn og han som fiende, eller så må du ha han som venn og meg som fiende. Vi kommer ikke til å gjøre noe sammen, det har vært en bitter konflikt her i 13 år. Og jeg lærte hele historien i løpet av de dagene jeg var der nede. Og det var så bittert at det var familien var splittet i to. En halvdelen av familien var i den menigheten, andre halvdelen i den andre menigheten. I helgene så satt de og gråt sine modige tårer 13 år etterpå. Og det var så bittert, og det var så sårt, og det var så opprivende alt sammen. Og så reiser jeg ned igjen noen måneder etterpå og besøker den andre menigheten, i risiko for å bli fiende med den første menigheten. Og de sier det samme, at det er umulig, vi kan ikke gjøre noe sammen med den andre menigheten, vi kan ikke gjøre en kampanje her sånn. Ja, men så inviterte jeg begge to til Ungarn, for vi hadde en kampanje der. Så det var nabolandene, de kom over der, responderte middag, lunsj og alt som var på de og teamet, og vi hadde kampanje, sa nå, ser dere telt, og her ser dere møten, og de var med. Og vi hadde herlige demonutrivelser og helbredelser, og folk ble frelst i bøtter og spann, og det er det vi elsker. Amen. Og så var de med der, og, men han andre, han kom ikke. Selim, han kom ikke, sheriff kom, og han kom ikke, og jeg sa det at nå kjører vi i gang kampanje. Og så inviterer dere begge to, kan bare glemme det. Sheriff var med, Selim boykotta. Vi kjører da til Serbia med teltet, med lastebiler, alt sammen, og så kjører vi ned. Og på vei ned så vet vi at dette her går bare i stå. Vi har halve befolkningen i samfunnet mot oss. Og så skal dette gå. På vei ned så... Så vi har team med oss, Øystein Markussen er med blant annet, og så samler vi 800 mennesker i teltet der nede, og på et av mødene så kommer Selim inn, du vet, sigøyner, pastor er sigøyner konger, så han kommer hele følget, stor mann, kommer inn, og det gikk et sus gjennom hele forsamlingen, det var i sjokk. At han dukket opp på de sitt møte, eller på de møte som vi var, satt seg på første benk. Og Øystein var ikke snau, vet du, så han sa det at, ja, da tar vi pastoren opp her, og så ber vi for deg. Og bare, tenkte jeg, kjære tid. Og hele forsamlingen, 800 mennesker, satt der, og det var så spent. Og så kommer de opp, begge pastorene, med lederne sine. Og Øystein ber, og jeg ber, og vi står på, vet du. Og fra den dagen så var de med på møtene. Folk klappet, de jublet, de skrek. Det var en glede så stor. Det siste møtet, da var det blitt 200-300 mennesker frelst, eller jeg husker ikke antallet der det står i et eller annet nyhetsbrev, men mange mennesker var blitt frelst. De hadde leid inn et ufrelst band på 5 stykker i smoking og langt hår og musikere, og det var så dårlig, vet du, jeg som, gi oss litt salvelse i lovsangen der, så hadde dansebandmusikere, vet du, som var skikkelig sånn harde, tøffe. Og strømmen gikk 5 ganger, så jeg tror at Gud saboterte det. Det var ikke som Silas og Paulus, der Gud trampet takta til lovsangen der. Han tok strømmen for deg, gutta her, for det var så elendig, vet du. Så jeg sa, nå kutter vi spiller ikke mer nå, så jeg gikk på og prekte. Og vi avsluttet møtet, og i slutten av møtet så kommer hele bandet i smoking og langt hår, bøyer hodene. Kan vi bli frelst? Og så var vi til frelse med hele dansebandet der. Så der ute, der er det ikke alltid vi kan liksom bygge opp lovsang og stemning og sånn. Vi må bare preke uansett stemning. Sånn var det der. Da kommer sheriff og sier at om ingen ble frelst, så ble det et stort gjennombrudd. For til onsdag når dere reiste, dette var på søndag, så er jeg invitert til Selim på kaffe. Og jeg skal hjem til han og drikke kaffe. Det har ikke skjedd på 13 år, sa han. Amen. Og jeg reiste ned til et annet sted i Serbia, og der treffer jeg sheriff med teamet hans. Han var på et av mine møter, hadde en annen teltkampanje der for ikke så lenge siden. Og jeg spurte hvordan går det med Selim. Vi er fortsatt venner, sa han. Vi samarbeider om kampanjer. Vi er på felles bønnemøter. En gang i morgen så samles vi, og vi er fortsatt to menigheter som vokser og trives. Men nå gjør vi ting sammen, og vi er venner, og det holder. Og så går det med dansebandet, sa jeg. Det er fortsatt frelst, sa han. Halleluja! Når vi kom ned, så kunne vi ta kappa vår med den salvelsen Gud hadde gitt oss, og klaske i leskovats, og så ble det en liten skvulp. Men Gud bare koblet på, så hele splittelsen splittet seg opp i to. Det ble ingenting mer av, og det ble enhet på det stedet. Ringakt aldri din lille begynnelse.
Når du piper for Jesus, så brøler løven av Juda. Når du gjør et lite skvulp, så deler Gud Rødehavet. Amen. Når det ikke står i din makt å endre omstendighetene, står det i vår makt å endre omstendighetene i omstendighetene. Du mor som ber. En mor har i dag fått et profetisk budskap. En mor kommer til å blande saft på sitt kjøkken, alene i ensomhet, ta nattverd. Men det kommer en tid, du mor, der du kommer til å sitte sammen med din mann og dine to sønner og ta nattverd sammen. Amen. Det er et budskap til en mor. Og alle andre gjessene som flyr i kjølvannet av den mor som fikk det budskapet, tenker at kan du, kan jeg. De kommer til å dryste. Sånn vil det være nå, fordi at en kan få et kunnskapsord, det gjelder en med vond skulder. Men det sitter tre andre som ikke fikk det ordet, som også hadde vond skulder. Og så ble det en overflow, og så ble det helbredet på det ene kunnskapsordet. Sånn virker det. Jeg har sett det mange ganger. Det kommer noe med i dragsuget. Et menneske skaper presedens. Og du, mor, som har fått denne profeti der ute, et eller annet sted, her eller der ute, du hjelper veldig mange andre. Og det finnes en mor i hvert et hjem som skaper hjem opp til et Guds hus, som skaper sitt hjem opp til en neva gjort med rama. Sett deg ned med din nattverd, du. Sett deg ned og be dine bønner. Be i tunger. Gud kommer til å ta over. Gud kommer til å ta over. Det er ikke du klarer. Men fortvila, prøv formaninger til dine kjære. Det du ikke klarer, det skal Gud klare. Far i himmelen. Vi priser deg, Herre, for at de lille skvulpet vi kan gjøre, der tar du over, Herre. Vi takker deg, Herre, for at du har kontroll over omstendighetene, og du har gitt oss makt til å ha kontroll over omstendighetene i omstendigheten, Herre. Og jeg priser deg for at akkurat nå så gir du masse bilder, det som det flasher over hele salen her med bilder, situasjoner der du kan gjøre noe. Hver enkelt kan gjøre noe. Du gjør deg av bildene, Herre. Jeg priser deg for at du gjør deg av bildene nå. At noe kan du gjøre, noe kan du gjøre. Og det som du gjør, det lille, og Gud gjør det store. Gud tar over. Jeg priser deg for at du gir åpenbaring sånn akkurat her og nå, Herre. I Jesu navn. I Jesu navn. Jesu navn. I kveld er det en fin kveld å bli frelst på. Du som er ute på nett, la denne kvelden bli den kvelden som du tok imot Jesus. Der du blir frelst, der du begynner å leve det livet du alltid har tenkt til å leve. Amen. Ikke lev som en taper, ta imot Jesus og bli en vinner. Amen. Djevelen er en taper, Jesus han er en vinner. Amen. Amen. Kan ungdommene stille seg opp? Har vi en trådløs mikrofon? Halleluja. Takk og lov. Halleluja. Takk og lov. Nå er det sånn at du skal merke deg nøye hvem som... Hvis en av dere her sier et ord som er din situasjon, det kan være sykdom, det kan være en situasjon, det kan være et eller annet. Legg merke til den personen, og når vi åpner opp ettermøtet, så går du til den personen som hadde det ordet. Så still deg i kø foran den personen, la den personen som hadde ordet be for deg. Det er det første vi skal gjøre. Når det begynner å avsluttes, så ser jeg at da er det åpent for alle til å komme fram. Så første pulje, det er de som får det. Gud er veldig snill med deg nå. Det er dere som får det. Dere andre tar det. Gud gjør ikke forskjell på folk. Om ikke du får et eneste ord som gjelder det, du kan like mye bli helbredet. Amen. Så det er klinkende klart. Ja. Fikk et vers, jeg ble mynt om et vers, og det er i ordspråkene 4.23, så står det «Bevar ditt hjerte framfor alt som bevares, for livet utgår fra det». Det var det på en måte ja, hovedverset, men videre så står det «Hold din munn borte fra tale svikefullt, og falske lepper må være langt borte fra deg. Dine øyne må se rett fram,
og du må vende dine øyelokk rett framfor deg. Gjør stien jevn for din fot, så alle dine veier kan være på fast grunn. Bøy ikke av hverken til høyre eller til venstre, og hold din fot borte fra det onde. Og i den sammenheng så tenker jeg på, i datamaskinverden så har vi noe som heter brandmur, som skal passe på inntrengere utenifra, at ikke de får komme inn. Og vi må bevare hjertet vårt og ikke sove på vakt, og passe på hva vi fyller oss med. Enten det ting vi leser, av både nyheter og bøger og romaner, holdt på å si, eller det ting vi ser. Og kanskje du her i dag som her sover litt på vakt, og latt den brandmuren bli udatert, eller ting bare fly inn og tenker at ja, ja, jeg tar ikke skade av den her filmen, den funker greit for meg. Men så vet du innerst inne at den hellige ånd egentlig visker til deg, du, stopp den filmen nå. Så ja, det var det jeg fikk. Jeg har egentlig gått og tenkt på noe i hele dag, og det er en dårlig rygg, så det er nok noen her, kanskje flere, med dårlig rygg. Og så er det noe som jeg må poppe opp i sted når vi satt der. Og det kan være noen her som sliter med søvn, sliter med å sove. Så det er bare å komme hit, så du får forbønn. Fikk et kunnskapsord som var tremor. Tremor, du har ukontrollert skjelvinger. Og så så jeg jo et slags syn, en mann som... du står i et rom, og så er du litt fortvilet, og så ser du... Det er på en måte et sånn sekskantet rom, og det er mange ulike veier. Så ser du noe lys, og du ser noe latter, og dit vil du gå. Og så i det du liksom skal til å gå, så kommer det en sånn mørk sånn skygge som legger seg over utgangen. Og da stopper du. Da tør du ikke gå der. Nei, du får bli der. Her er det trygt, der er det ikke noe skygge, her kan jeg stå. Så blir du stående midt i rommet, hvor det bare egentlig er mørkt, og det er kaldt, og du står helt alene. Vil gjerne du kommer frem, hvis du kjenner deg igjen i det, så kan vi be for det. Jeg fikk laktoseintolerans. Smerter i magen. Jeg fikk forelskelse, men nå må du ikke misforstå meg. Jeg tror det er noen som er her som har en lengsel etter det å bare være en sånn slags forelskelse. Ikke det at det er mellom en mann og en kvinne, men akkurat som Darius var bare så forelsket i Daniel, at han bare ville ha Daniel med sin høyre side, ikke sant? Og når Daniel kom i fangehullet, så klarte ikke Darius å holde... Klarte ikke å få sove og tenkte hele tiden på Daniel. Jeg tror det noen som på en måte har en sånn lengsel etter bare å kjenne på denne kjærligheten, denne forelskelsen. Jeg tror jo at Jesus kommer til å sende inn en, sånn her, en stor forelskelse inn i ditt liv, der du bare får møte han på et veldig sterk stadium. Jeg fikk litt vondt i hjertet i stad. Og så følte jeg meg litt og så følte jeg meg litt sliten i kroppen etterpå, og så fikk jeg litt vondt i siden av magen. Jeg fikk kunnskapsord om venstre fot eller legg og venstre håndledd og venstre arm og eller noe med hodet. Jeg fikk dårlig nattesøvn. Og så fikk jeg hjertefeil om hørsel. Jeg fikk at det er en person som har gått gjennom veldig mye tungt, og på en måte sitter fast i det mørke nå. Og jeg tror Gud ville sette deg i frihet i kveld. Jeg fikk nakkesmerter og mareritt om nettene, og Crohns sykdom, og så noen skader i tommelen, og så hørte jeg navnet Inger. Når jeg skulle gå frem her og sette meg før møtet i dag, så plutselig så ser jeg bare et skinn, en blå farge. Og så plutselig så kjenner jeg det som bølger som slår over meg. Så hører jeg at den hellige ånd sier at det er en som har gått igjennom en drukningsulykke på en måte. At du har ikke død, men du har gått igjennom en ulykke i vann. Og du sliter med angst av det.
og det hindrer deg i troslivet ditt. Og Gud ønsker å sette deg fri her i dag. Og så er det samme ordet til noen som sitter og ser hjemmefra, og den personen har av en drukningsulykke har fått varig men i forhold til fysisk skade, og Gud setter deg fri akkurat nå i Jesu navn. Ja, jeg har sett for meg et par ører. Det første bildet så, det var på en måte, for de som har sett tegnefilmen Shrek, så lager han stearinlys av ørefokset sitt. Så jeg så på en måte at Gud ville ta ut en propp som var i et øre, altså når det gjelder åndelig hørsel. Da. Og så var det andre bildet, så det var en som rett og slett hadde satt på seg høreklokker, hørselvern, fordi at det har kommet så mange ord, så mye negative ting talt over det. Sånn at du har satt på deg et hørselvern, og det gjør at du også hindrer å ta imot Guds kjærlighet, hindrer å høre hans kjærlighetserklæringer over det. Så han har lyst til å bare ta det hørselvernet ditt i kveld, hvis du lar han. Bare føl at hvis det er noen her som plages med leddgikt eller reumatisme, så bare føl det veldig salvelse for å be for det, og nakkeplager. Og hvis det er noen her som heter for Beate, og du plages med en rygg, så vil jeg gjerne be for deg. Og hvis det er Rebecca her, eller som ser på, så føler at Gud ønsker å bare tenne deg i brand for Guds rike. Og så bare fikk jeg navnet Deborah.